I Simpsons-episoden Homer the Heretic møter Homer Simpson Gud, og Homers Gud går med på at Homer kan tilbe hvilken som helst Gud. Han går med på at Homer er en god person, og at han kan forbanne folk han ikke liker. Denne episoden er utfordrende fordi den sier noe viktig om hvordan vi i Norge og i Vesten ofte behandler Gud. Vi vil at vår Gud skal være en vennlig fyr som går med på alt vi bestemmer oss for, som alltid er på lag med oss, og som svarer på bønnene våre sånn som vi vil at de skal bli besvart. Denne Gud er ganske annerledes enn den Gud vi møter i Bibelen. Da jeg intervjuet mennesker til boka Omvendt, så kunne flere av dem fortelle om at når de møtte Gud, så ble de overveldet av hans storhet. De klarte ikke å prate, og en av de falt ned i møte med han. Evangelisten Johannes beskriver Gud som lys. Lyset der som mørket ikke kan nå inn. Se for deg kjernen av sola, der har jo ikke mørket en sjans. Guds moralske fullkommenhet er så fullkommen at mørket ikke kan eksistere i nærheten av ham. Det blir ødelagt. Men av nåde så blir vi invitert inn i Guds familie til å kjenne og elske ham. Bønn. Hva i alle dager er bønn? Mange ber en bønn til Gud før de skal legge seg. Mange flere tror jeg ber når de er ille ute, når de sliter litt. Muslimer ber 5 ganger om dagen, men for oss kristne, hva handler bønn om? Teologen Ole Hallesby har en definisjon på bønn som går sånn her. Bønn handler om å lukke Jesus inn. Bønn handler altså om å inkludere Jesus i alle ting. Han som har skapt oss, han som kjenner oss bedre enn noen andre. Han fortjener å bli inkludert i alt vi tar for oss. Han tvinger oss ikke, men han vil gjerne være med. Og bønn og handling trenger ikke være motsetninger. Ofte da Jesus ba, så fulgte han det opp med en handling. En god bønn kan være nettopp å se mennesker med Jesu øyne, slik at vi kan elske dem i ord og i handlinger. Disiplene til Jesus spurte han om dette. Kan du lære oss å be, Jesus? Og da svarte han sånn her. Når dere ber, skal dere ikke ramse opp ord slik hedningene gjør. De tror det blir bønnhørt ved å bruke mange ord. Vær ikke lik dem, for dere har en far som vet hva dere trenger før dere ber ham om det. Slik skal dere da be. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vi mennesker er skapt til relasjoner. Det bekrefter både Bibelen og forskningen. Det er grusomt for oss å måtte isolere oss fra omverdenen, og det får drastiske konsekvenser for vår mentale helse. Isolasjon er en av de mest traumatiske straffemetodene man kan påføre et menneske, fordi det distanserer oss fra vår dypeste hensikt, nemlig fellesskap. Isolasjon er også sentralt i forståelsen av kristen tro. Bibelen skildrer en menneskehet som isolerer seg fra Gud og fra hverandre, og det leder til vår fortapthet. Men i fellesskap med Gud og hverandre så kan vi finne mening, og det leder oss til frelse. Gud er dypest sett relasjon. Det er en av tingene treenigheten betyr. Og om vi er skapt i Guds bilde, da er det heller ikke merkelig at behovet vårt for relasjoner ligger i kjernen av dem vi er. Et hjerte trenger å motta blod og oksygen fra resten av kroppen, og kroppen trenger hjertet for å sirkulere blod og oksygen rundt i kroppen og til vitale organer. Vi trenger som kristne å være både mottakere og givere for å overleve, sånn som hjertet. Du trenger andre, og andre trenger deg. Du trenger kirken, og kirken trenger deg.
Jesus sier at kjernen av den kristne troen kjærlighet, at vi skal elske Gud og vår neste. Hvilken plass har arbeid og studier i det her? Jo, ifølge Jesus så studier god bruk av tid. Han brukte masse tid på å undervise. Han brukte masse tid på å arbeide. Det første Gud sa til Adam etter at han skapte ham, var at han skulle arbeide. Arbeid og studier utvikler oss og gavene som Gud har gitt oss. Det du lærer vil garantert være nyttig for å leve ut det livet Gud har gitt deg. Studier og arbeid hjelper oss å elske Gud av samme grunn. Han vil jo at vi skal benytte oss av det han har gitt oss. Teologiprofessor og forfatter Krish Kandaya setter det mer i perspektiv for oss. Han sier, jo mer jeg studerer, jo mer lærer jeg om Gud. Jo mer jeg lærer om Gud, desto mer tilber jeg ham. Jo mer jeg tilber ham, jo mer lyst har jeg til å ære ham i alt jeg gjør. Jo mer jeg forsøker å ære ham, desto mer forstår jeg at jeg trenger å lære mer. Hva kaller Gud meg til? Hva er han opptatt av at jeg skal gjøre? Jo, Bibelen er tydelig på at vi først og fremst er kalt til å ha en relasjon til Gud. Deretter er vi kalt til å gå ut og dele de gode nyhetene om Jesus, men han kaller oss også til arbeid, til å forvalte skaperverket på en god måte og til å gjøre verden til et bedre sted. En pekepinn på hva du kan bidra med, det er å se på hva du er god på, hvilke gaver og talenter du har, og hva du liker å gjøre. Men hva tror du at du skal gjøre i fremtiden når det gjelder jobb og hobbyer, frivillige aktiviteter og på fritiden?